Ja, det på Kampen Bistro på onsdag han hylles til Knutsen Ludvigsen. På onsdag? Mm. Vi kunne velge mellom damer I vindu eller gamle negermarsj. Gammel negermarsj. Gammel negermarsj. Er det? Men kanskje... Her. Jeg synger fistelåret, vi sender neger bass. Ba-bom, Ludvigsen har koser seg, og jeg synger bare på trass. Jeg får bare si det at hva som skal skje I kveld, det aner jeg faktisk ingenting om, for at jeg gjest på like linje med dere som, ja, det dere har betalt akkurat. Juba Juba, det en stor ære å få spille her I dag. Det et fantastisk album som har truffet både små og store, og vi skal spille Damer I vindu. Slippers favorittorkester til Lidlstiven, som dere kanskje har hørt om. Og vi skal... Eller hva synes du, Selma? Var det fint? Ja. Ja, men hvis vi skal gi deg en ternekast, da? Fem. En sterk femmer fra Selma her, altså! Vi skal...